Hallo alle sammen, og velkommen snart tilbake til en ny video. Så i dag så blir det en liten ny try on haul. Jeg elsker try on hauls, elsker å se på klær og sånn. Så når Naked vil gjøre et nytt samarbeid med, så sa jeg selvfølgelig ja til det. Og kommer til å gi dere en rabattkode på slutten av videoen. Og jeg viser dere hva jeg har plukket ut nå fra Naked. Nå vet jeg litt mer sånn høstklær og sånn, så jeg begynner å bli høst. Og jeg vet ikke med dere, men jeg gleder meg sånn til høstklær. Høstklær er bare så enklere, for å være helt ærlig, og elsker bare ja, høsten og klærne høsten kommer med. Jeg er også på bursdag på høsten, så for dem som ikke har hørt om det, som har mest sannsynlig bodd under en stein eller noe sånt der, så er det her en superfin nettside med masse bra utvalg av klær, og som holder seg litt på trend da, og har ja, veldig bra utvalg av klær, også veldig bra utvalg av størrelser, for eksempel med, som ofte sliter med å finne min størrelse, har de alltid nesten ekstra ekstra små 32 liggende på lager. Så det er supert, ikke mange nettsider som har det. Og jeg synes shippinga er veldig, veldig kjapp. Så ja, en veldig ryddig, fin og skikkelig nettside med masse, masse bra på. Så hvis ikke dere har sjekket ut før, så kommer jeg til å gi dere en rabattkode litt senere i video. Så kan dere ta en titt, og så får dere litt rabatt hvis dere har lyst til å shoppe derfra. Så jeg tenker egentlig bare at vi setter i gang. Hvis jeg høres litt sånn og litt tett ut, som vi høres ut som nå, så er det fordi at jeg er egentlig ganske forkjøla. Men jeg var så greia på å prøve om karen her viser dere sånn, så jeg ville bare få gjort det før det her eskalerer til enda et høyere nivå av snyting og ja, alt sånn der. Andre ting, hvis jeg er helt sånn anpusten og sånn, det er fordi at det er veldig, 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 veldig varmt her. I den leilte her nå, så er det 30 grader. Det er helt sykt. Vi bor på en måte i Salzburg, så er det veldig varmt nå. Sommeren er jo ofte veldig, veldig varm, og vi har ikke aircondition inni den leiligheten her, og det er egentlig vinduer rundt hele leiligheten, så det blir ekstremt varmt. Men å, guri malla, nå bobler mye. Nå skal frøkene ta og være stille litt, og så skal vi prøve på masse kule klær fra Naked Fashion. Yes. Ok, folkens, så første ting jeg har vist dere er en veldig basic ting, men en ting som jeg har trengt i garderoben min. Jeg har hatt en sånn tidligere, men jeg vet ikke hvordan den har blitt av, så jeg tenkte en ny sånn. Og det her er bare en kjempeenkel tubekjole. Ja, jeg liker den i. Her er virkelig klemt inn figuren, fått fram litt i den linje, og holder puppa på plass. Føles veldig stramt og godt, og det føles som du er supported. Og den sitter ja, fint ellers. Så veldig kjekk kjole å ha engelgene i garderoben. Enkel å style, kaste på. Jeg tenker sånn, nå til høsten når det blir litt kjølere. Ha på noen sånne kule, chunky boots. Og en kul skinnjakke eller noe sånt. Det tror jeg hadde vært ganske kult, egentlig. Jeg ser for meg egentlig å bruke en hel mer sånn casual måte, men man kan også pynte den her opp med litt her, da. Kul smykke. Litt mer sexy, men så har vi et veldig kult sett. Det her er sånn at egentlig bare yes, I need. Den var dritkul. Det er sånn der nå. Det er sånn der nå. Det er sånn der stoffen som du hadde på i barnehagen og på skolen når du skulle ut og leke. Og sånn utebukse, sånn overtrekksbukse. Fjellturbukse, jeg vet ikke helt hva du kaller det. Men hvis ikke blir sånn der nå kul Instagram sporty baby nå, så vet jeg ikke, altså. Ok, folkens. Buksa er på, og ok, jeg digger den buksa her. Den har ikke noe lommet, det var litt rart å bare så buksa har du egentlig lyst til å bare putte hendene inn og bare men var ikke det, men det går bra. Har jeg bare puttet her sammen med en body. Men den her er perfekt størrelsen. Den her har jeg fått i en 32 i buksa, og denne her er 1,34, for denne her tenkte jeg var kul hvis den bare var litt sånn litt større. Så buksa sitter perfekt, akkurat sånn vi har hatt den. Nå ser dere ikke helt ned, så vi skal ta ned kameraet litt. Sånn ser buksa ut, så liksom sånn naked ned hele greia her nå. Og den er veldig sånn sporty og kul, nesten litt sånn cargo pants greier. Som sagt, føles ut og føles som en sånn turbukse, men den er faktisk overraskende behagelig. Her kan du sette det godt ned i, og veldig, veldig behagelig. Og jeg synes den sitter veldig flatterende på beina mine, og den er liksom litt løs. Den er på en måte litt sånn løs og baggy, men ikke en potetsekk. For veldig ofte så blir det sånn her buksa potetsekk på meg. En buksa som dette blir avstilt veldig stor akkurat her. Hvis jeg hadde 34 nå, så hadde det vært sett som om jeg hadde hatt bollemus gang i 10. Sorry språket. Her kan man liksom dra litt opp og få litt mer sånn
baggy nede. Together. Let's see. Åh, jeg føler jeg trenger en hårstrykk. La oss finne en hårstrykk. Jeg digger det her. Det her. Ut og bare running errands. Men se fabulous ut. Dra på flyplassen etter henne i det her. Yes. Den looken her vil jeg bruke med Balenciaga skoene mine. Sånn sokkesko. The ones that look like socks. For noen som vet, de vet. Det går liksom sånn rundt hele her. Her. Og ja, fram hit. Og det her er et outfit som man føler seg komfortabel i. Ja, for min del, jeg føler meg fin. Jeg føler meg put together. Jeg føler meg litt sexy, litt badass. And I like it. Det er veldig enkel å bruke også, sånn som det her. En bånd inn i. Og så er det beautiful. Og så har jeg sånn her nå crop top om jeg liker det. Men jeg liker at lunsjmagen er mer covered, på en måte. Så, yes. Og her er det fredelig litt. Vil sikkert at matchene. Jeg ser at jeg ikke liker det. Du kan ha den oppe, du kan ha den igjen. Ha litt sånn off the shoulder. Altså det jeg har å si her er at du føler litt kul, litt sånn street style, airport, cool mama. Og så litt sånn Gore-Tex ut på tur. Her er det ikke liksom det beste når jeg tenker, åh, det er litt kulfettig, ikke liksom, skal jeg bare dra på den Gore-Tex? Yes. Next one, enda et, ok, sorry, for jeg har ikke lagt merke til det før jeg fikk det. Alt her er svart, det er ikke meningen. Ny svart jeans, og denne her har stripes. Stripey. Her hadde jeg ikke 32 eller 30, eller ekstra ekstra små. Den er 34, men jeg regner med at den skal gå bra. Ser kanskje litt vid ut når jeg holder sånn. Ser ut som bestefar sin bukse, men sånn kan man ikke si før man har fått det på. Skal vi se da, grandpa? Du har dette her med grandpa nå. Neida, selvfølgelig er det ikke det. Denne er litt stor her, skjønner du hva jeg mener? Jeg sitter her nå, så ser det ut som at jeg har på meg bleie, liksom. Så hadde den vært litt høyere opp, og sånn til litt sånn, så hadde du ikke fått den. Så kanskje de bare må ha på et belte, så den her er good to go. Men jeg liker veldig godt stripene, jeg liker veldig godt, selv om egentlig fitten bare den er litt stor. Så den er, ja, litt stor akkurat her og i tessen. Den går veldig fint med, og er sånn, ja, litt sånn løs, chill, casual dressbukse. Se for oss da, at den sitter. Altså litt mer sånn det her. Litt sånn high waist. Belte, en blazer over, en skinnjakke over, og så er det good to go. Her fikk vi da belte på, så det ser litt bedre nå, fortsatt litt stor, men den ser litt løsere, men finere ut. Men vil absolutt gått en størrelse ned i den her, om det er mulig. Men vi får det funket, og når det er sånn kul genser, gjør det veldig casual, løst opp med det, så funker den her. Kommer nok til å bruke den, og ja, cool. Ok, nå ser det som en steint fargen jeg har i klesskapet mitt, det er svart. Det er det egentlig, med litt andre hint av farger, men vi har et nytt set som er svart, og ja, vi har bare. Ok, her hadde denne 34, så hadde den aldri passet meg, liksom. Den heter 2, og den er perfekt. Good. I like. Her har den skikkelig sånn løs og ledig bukse, som er egentlig veldig komfortabel. Har litt tyngd i seg. Det er varmt her. Pust. Ok, så denne buksa her synes jeg er veldig kul. Den er på en måte litt slankere i låra, og så går den lengre ut og har litt sånn sleng nede. Og da har den sånn sy, sånn sømdetall hvit, som er veldig, veldig fint. Som går på en måte rundt hele her, og jeg føler at den sytallen her gjør bare snatche litt den waisten. Og lommen er veldig fin, og liker også veldig godt den glidelåsen her. Kjempekul, ikke veldig kult som vi har på nå, synes jeg. Men, her har vi matchende topp. Jeg digger egentlig å ha sånn set liggende, for sånn at hvis du ikke vet hva du skal ha på det, så kan du bare ha på et set, og så er det good to go. Men enten så kan man på en måte ha det litt sånn åpent her, så kanskje irriterer meg litt da, at det henger enda en sånn ring her, altså. Det kan bli nok ringet etter hvert, på en måte, og litt mye søm, kanskje. Og denne kan man også ha helt åpen. Jeg er helt igjen, som jeg synes også var litt kult. Så her er det samme konseptet, egentlig. Sømmer, hvit sømmer rundt krage, ærmer, lommer og glidelåsen her. Og så har vi den runde ringen. Så her kan man ha åpen, litt sånn som det, eller lukka. Og det ser ut som du har på en jumpsuit. Og jeg elsker faktisk dette her, buksa spesielt, altså buksa her. Den er helt amazing. Her kan du ha tidenes pasta mange, og den vil ikke synes. Her kan du ta med jakka. Bare sleng på en jakke og
tenkte ikke over det, og så gjorde jeg ikke det. Nei, jeg digger faktisk dette. Dette her og Jordrasen vil jo være min favoritt faktisk, for det gjorde seg litt da. Selv om det er helt svart og plain, så gjorde det seg. Ok, folke, så det var det jeg hadde vist dere for i dag i denne naked hånden her. Det var ikke sånn kjempe mye. 6 ting, men jeg er faktisk fornøyd, veldig fornøyd med alle tingene. Favoritten min var nok denne Gore-Tex-tur jakkesettet. Og det siste jeg viste dere nå. Det var det jeg plukket ut, og det jeg likte, og, eller jeg likte jo egentlig alt. Og, men ja, kjempe fornøyd. En annen ting som jeg glemte å si i sted, er at kvaliteten på tingene er veldig, veldig bra. Det føles som at du får være den fornøyd og betalt. Nå er ikke det her sånn super, super billig, men absolutt ikke veldig dyrt heller. Det er en veldig sånn mellomting. Noe er ganske billig, og noe har kostet litt mer, men jeg føler virkelig at du får på pengene av det du på en måte kjøper da, så det er supert, kvaliteten føles veldig, veldig bra. Nå har jeg jo vært veldig heldig for å plukke de tingene her selv, men det er sånn ikke det absolutt stedet vi kunne gått og bestilt med masse klær fra, for de har så mye fint, de oppdater nettsiden så ofte, og veldig mye kule, trendy ting der, så det er supert. Så jeg har vært så heldig og fått en liten rabattkode til dere, som er MalenaX20, som gir deg 20% avslag på ditt kjøp. Så om du har vurdert å bestille fra, eller bare har fått noe som du synes er kul, så kan du ikke bruke koden min. Og så får dere litt av remont. Det er aldri feil å få spart litt coins, så ja. Tusen takk for dere så på denne videoen her. Håper dere likte den, og så håper dere er klar for litt mer klær fremover. Jeg har vært litt sånn i shoppinghumør siste, så jeg tror det kommer litt mer fremover. Og ja, jeg skal ha andre forslag til ting dere vil se, nettbutikker dere vil skal se som jeg handler fra og sånne ting, kan jeg veldig gjerne gjøre det. Så ja, nå ble det veldig høy tempo på snakkingen. Jeg merker at når jeg filmer, jeg snakker veldig fort, men når jeg filmer snakker jeg bare enda fortere. Så ro ned. Tusen takk for dere så på min her. Håper dere likte den, og håper dere likte klærne som viser dere. Og så håper jeg til å ses i min neste video. Ha det bra!